I dette tipset skal du få se hvordan du aktiverer dynamisk kolonnebredde i Outlook-kalenderen din. Det er en smart funksjon som tilpasser kalenderen etter innholdet. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du aktiverer funksjonen dynamisk kalender i Outlook. Med denne aktivert tilpasses visningen i kalenderen din etter innholdet som du har oppført i kalenderen. Med dynamisk kolonnebredde blir det enklere for deg om hva møter eller avtaler dreier seg om i kalenderen din. Og som alltid så er det enkelt å få til selv. Det tar bare noen få klikk. Bare se her. Du kan begynne med å åpne opp Outlook-kalenderen din, slik som dette. Som du ser er hver enkelt dag like bred som dagen før i kalenderen. Men det skal vi gjøre noe med. Men før vi gjør kalenderen dynamisk, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. For å aktivere herlig dynamikk i kalenderen din, kan du starte først med å klikke her oppe på tannhjulet til høyre i Outlook. Nå har du bare 2 klikk igjen, så er du klar. I det nye vinduet som dukker opp velger du først kalenderen som du finner her til venstre. Deretter klikker du på bruk dynamiske kolonnebredder her cirka midt på siden til høyre. Og helt til slutt velger du lagre her nederst på vinduet, så er du klar. Enkelt, ikke sant? Her ser du resultatet i kalenderen med dynamisk kolonnebredde. La du merke til endringen? Ja, la oss se det en gang til. Her er vanlig kolonnebredde. Og her er dynamisk kolonnebredde. Vanlig og dynamisk. Som du ser når du setter begge kalenderne ved siden av hverandre, så tilpasses kolonnen i kalenderen til innholdet og informasjonen. Mye informasjon gir brede kolonner slik at du kan lese innholdet bedre, og kortere tekst gir en smalere kolonne. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.